Tusen takk for at dere kom på denne markeringen på denne særs regntunge og litt sånn kjøle hustrutte dagen. Men kanskje det bare bra, for det setter jo også stemning, riktig stemning for det vi skal gjøre her i dag, nemlig minnes at det 12 år siden akkurat i dag at Liu Xiaobo ble fengslet, og at det 10 år siden og 2 dager siden han fikk Nobels fredspris og skulle ha vært her i Oslo, men ikke kunne komme. Derfor så har vi denne tomme stolen her til hans ære. Det Norsk Penn som arrangerer denne markeringen. Norsk Penn den norske avdelingen av Penn International, verdens største ytrings- og skribentorganisasjon. Penn International og hele Penn-bevegelsen markerer denne uken at det 10 år siden Liu Xiaobo skulle fått Nobels fredspris. Det gjør de på ulikt vis. Gå på sosiale medier og nettsider og se på hva de gjør. Og de gjør det også ved en solidaritetsaksjon til andre som fengslet av kinesiske myndigheter. Og med det, jeg heter Hegen Juus, jeg generalsekretær i Norsk Penn. Jeg skal gi ordet til lederen av Norsk Penn, som skal holde en appell for oss. Vær så god, Kjersti Løken Stavrum. Jeg sier som Heger, tusen takk for at alle dere har kommet. Liu Xiaobo ble tildelt Nobels fredspris i 2010. Det 10 år siden allerede, og det derfor vi samlet her. Ett år før Liu Xiaobo fikk fredsprisen, 25. desember 2009, ble han dømt til 11 års fengsel for oppfordring til undergraving av statsmakten. For denne dommen ble Kina fordømt av både EU og FN. Den norske regjering var raskt ute med sin reaksjon og sa at Norge ser med dyp bekymring på dommen. Norge skrev i sin henvendelse til det kinesiske utenriksdepartementet at Liu var en mangeårig aktivist som benyttet seg av sin rett til fritt og fredelig å uttrykke sine meninger. Norge ser alvorlig på begrensningen av ytringsfriheten i Kina og oppfordrer kinesiske myndigheter til å snarest frigi Xiaobo. Det skrev Norge. Norge skrev også Xiaobo, ikke Liu. Vi var altså, og kanskje tilfeldig, på fornavn med ham. Liu Xiaobo hadde bodd i Norge. Han var gjesteforsker i 3 måneder ved Østasiatisk institutt ved Universitetet i Oslo. Året etter fengselsdommen, i 2010, ble han nominert til Nobels fredspris. Blant dem som nominerte ham var amerikansk Penn, Tsjekkias Václav Havel, en gruppe amerikanske kongressmedlemmer og daværende stortingsrepresentant Jan Tore Sanner. Lius personlige mot og livslange kamp for enkeltmenneskets rettigheter overfor et mektig statsapparat plasserer ham i en stolt rekke av menneskerettighetsforkjempere, var den begrunnelsen den gang. Liu Xiaobo var en akademiker med en doktorgrad i kinesisk litteratur. Han engasjerte seg i Kinas forhold til omverden og var svært opptatt av Kinas utvikling mot fremtiden. Ifølge Harald Bøckmann, eminent Kina-kjenner, mange av oss vet godt hvem han er, og medlem av Norsk Penns Kina-utvalg, og dessuten en bekjent av Liu, ifølge ham det én refleksjon som står sentralt hos Liu Xiaobos tanker. Ta ansvar for dine meninger og dine handlinger. Liu var aktiv i forbindelse med protestene på Den himmelske freds plass i 1989. Han beskrives også som en konstruktiv bidragsyter for å få en avslutning på demonstrasjonene. Etter dette var han under konstant oppsyn av myndighetene. Han ble arrestert 6. juni 1989. Ikke noe av det han skrev etter dette ble utgitt i Kina. Liu var leder av kinesisk Penn, og gjennom dette fikk han likevel noe oppmerksomhet. Men etter arrestasjonen mistet han sin stilling ved Beijing Pedagogisk Universitet. I desember 2008 hadde Liu undertegnet et opprop som i praksis var forslaget til en ny grunnlov for Kina. Den fikk navnet Charter 08. 300 kinesiske intellektuelle krevde demokratiske reformer. Manifestet var inspirert av Václav Havel og andre østeuropeiske intellektuelle som i 1977 hadde utgitt et lignende dokument under navnet Charta 77.
Havel var, som nevnt, en av dem som foreslo Liu for fred, Nobelsprisen. Liu fikk fredsprisen, men han fikk ikke være til stede på utdelingen. Han var, ifølge kinesiske myndigheter, en kriminell som soner en fengselsstraff. I Oslo rådhus sto det derfor en tom stol under seremonien. I etterkant ble en tom stol et symbol på Liu Xiaobo, på det å få fredspris mens man sitter i fengsel. Stolen ble et kunstprosjekt, utviklet av studenter og lærere ved The Art Department of Lomond School in Helensburgh i Skottland. Bestilt av Norsk Penn og Skotsk Penn. Det finnes flere slike stoler som den vi har her. I dag, 10 år etter prisutdelingen, er denne stolen altså blitt et symbol på alt som ikke skulle være slik det ble. Og den er blitt det visuelle uttrykket for markeringen av denne 10-årsdagen. Stolen er en påminning om Liu Xiaobo. Her vi står i dag, lar vi denne stolen minne oss om prisen han fikk for sin sitat lange og ikke-voldelige kamp for sentrale menneskerettigheter i Kina. Men den skal ikke bare være et symbol på alt som ble slik det ikke skulle vært for Liu Xiaobo. Liu døde av kreft, 61 år gammel, 13. juli 2017. Nå er denne stolen også en påminnelse om den svensk-kinesiske skribenten og forleggeren Gui Minhai. Om Kunshak Tsepel, grunnlegger av den tibetanske litterære nettsiden Chomei. Om Gopei Tsang, skribent og medgrunnlegger av samme tibetanske nettside. Av Qin Yongmin, kinesisk forfatter og menneskerettighetsaktivist. Av Yang Hengyun, kinesisk-australsk forfatter og blogger. De sitter alle fengslet i Kina. Vi skulle også markert Chang Menggul av Wut, redaktør og prisvinnende uigurtalende poet. Men hun ble løslatt for noen dager siden, så vi får tro det nytter det vi gjør. For snart 2 år siden ble det kjent at også Liu Xiaobos enke, poeten Liu Qia, var ved urovekkende dårlig helse. I Norsk Penn aksjonerte vi derfor ved å lese dikt av henne på Facebook. Litt senere på høsten fikk hun slippe ut av Kina og bor nå i Tyskland. Og jeg har veldig lyst til å avslutte denne appellen med det diktet som jeg fikk lov til å lese den gang, da vi i Norsk Penn aksjonerte for henne, fordi det diktet beskriver så godt den dobbeltheten hun må ha følt ved at han ble den han ble. Diktet heter 2. juni 1989, til Xiaobo, og da er vi altså tilbake på Den himmelske freds plass, like før han blir arrestert. Slikt vær er ikke bra, sa jeg til meg selv, der jeg sto under en svimmel sol. Jeg sto bak deg, klappet deg på issen. Håret ditt prikket mot håndflaten min, det kjentes litt underlig. Før jeg fikk summet meg, var du blitt et navn i nyhetene. Alle som sto der, så opp til deg. Det gjorde meg litt nummen. Jeg søkte tilflukt utenfor kretsen, tok meg en røyk, så opp mot himmelen. Kanskje var det nettopp da en myte ble til, men sollyset var så blendende at jeg ikke så den bli født. Takk. Da har vi gleden av å gi ordet til Jessica Chu, som skal lese dette diktet på det språket det ble skrevet på. Og Jessica Chu, hun er leder av den norske Hongkong-komiteen. Vær så god, Jessica. Du må ta den. Ja.1989年6月2日 给小波 这不是个好天气 我在茂盛的太阳底下 对自己说 站在你身后 拍了拍你的头顶 头发直刺我手心 这种感觉有点陌生 我没有来得及和你说上一句话，你成了新闻人物，和众人一起仰视你，使我很疲倦。
只好躲到人群外面，抽支烟，望着天。也可能此时正有神话诞生，然而阳光太耀眼，使我无法看到它。Tusen takk, Jessica. Jeg må også si at det var Harald Bøttmann som hadde oversatt diktet til norsk. Nå skal jeg gi ordet til Agnete Haaland, som er skuespiller, tidligere teatersjef, men også eminent styremedlem i Norsk Penn, som da skal lese Liu Xiaobos final statement. Vær så god. Jeg har ingen fiender. I mitt over 50-årige liv står juni 1987 som det største vendepunktet. Inntil da hadde jeg vært en av de første som fikk lov til å begynne på universitetet etter kulturrevolusjonen. Jeg tok en doktorgrad, og min akademiske karriere forløp uten problemer. Som lærer ble jeg godt mottatt av studentene. Som offentlig intellektuell skrev jeg artikler og bøker som vekket oppsikt på 80-tallet. Og jeg ble ofte invitert til å holde innlegg rundt om i landet. Og jeg reiste utenlands som gjesteforeleser i USA og i Europa. Det jeg forlangte av meg selv, som privatperson og som forfatter, var at jeg skulle leve et ærlig og ansvarlig liv med verdighet. Fordi jeg reiste hjem fra USA for å delta i det som skjedde i 1989, ble jeg kastet i fengsel. Anklaget for å ha spredd kontrarevolusjonære propaganda og drevet oppvegleri. Jeg mistet også min stilling som foreleser, som jeg var så glad i. Jeg kunne ikke lenger gi ut essays eller holde foredrag i Kina. En lærer mistet sin stilling som foreleser. En forfatter mistet retten til å skrive skrifter. En offentlig intellektuell mistet muligheten til å ytre seg i det offentlige rom. Ene og alene fordi jeg forfektet noe annet, et annet politisk syn enn regimet, og deltok i en fredelig demokratibevegelse. Dette er en tragedie. Både for meg personlig og for Kina, hvor reform- og åpningsprosessen allerede har pågått i 30 år nå. Selv om de forbrytelsene jeg har vært anklaget for har ulike navn, er de faktiske forhold i bunn og grunn de samme. Det dreier seg om ytringsforbrytelser. Hat kan bryte ned en persons forstand og samvittighet. Fiendementaliteten forgifter en nasjons ånd, ansporer til nådeløs og dødelig kamp, ødelegger et samfunns toleranse og menneskelighet, og er til hinder for en nasjons vei mot frihet og demokrati. Det er derfor jeg håper å være i stand til å se ut over min personlige erfaring når jeg vurderer vår nasjons utvikling og sosiale omstilling. Håper å møte fienden, regimets fiendtlige innstilling, med den ytterste velvilje og erstatte hat med kjærlighet. Hvis jeg får lov til å si det, har min aller fineste opplevelse disse siste 20 årene vært den uselviske kjærligheten til min kone, Liu Xia. Min kjære, med din kjærlighet kan jeg trygt gå kommende rettssak i møte. Jeg ser frem til den dagen, og mitt land er et land med ytringsfrihet, hvor alle borgere har samme rett til å ytre seg, hvor ulike verdier, trosretninger, ideer
og politiske syn både konkurrerer og lever i fredelig sameksistens med hverandre, hvor synspunktene til flertallet og mindretallet blir godt ivaretatt. Og ikke minst hvor politiske synspunkter som avviker fra synspunktene til de som sitter med makten, blir fylt ut, respektert og beskyttet. Og hvor alle politiske synspunkter blir spredt vidt omkring, slik at folk kan velge. Hvor hver enkelt borger kan ytre seg politisk uten frykt. Og hvor ingen under noen omstendigheter kan bli gjenstand for politisk forfølgelse, selv om man forfekter et politisk avvikende syn. Jeg håper jeg blir det siste offeret for Kinas endeløse litterære inkvisisjon. At ingen andre heretter vil bli fengslet for sine ytringer. Ytringsfriheten er menneskerettighetenes fundament. Menneskerettighetenes kilde og sannhetens mor. Å kneble talefriheten er å trampe på menneskerettighetene, kreve menneskeligheten og undertrykke sannheten. For å utøve ytringsfriheten som er nedfelt i grunnloven, må man oppfylle det samfunnsansvaret man har som kinesisk borger. Det er ikke noe kriminelt i noe av det jeg har gjort. Men skulle det bli rettet anklager mot meg og det jeg har gjort, så har jeg ikke noe å klage over. Tusen takk til dere alle. Tusen takk, Agnete. Vi ber om at Gui Minhai løslates, at Kunjok... Oh yes, unnskyld, beklager. Dette var helt håpløst. At Kunjok Chepel Gopei Chang løslates, at Kim Jong-min løslates, at Yang Heng-yun løslates, at Ilan Toti løslates, at de tusenvis av politiske og ytringsfrihetsfanger i Kina løslates. Og det gjør vi ved denne minnemarkeringen, og det gjør vi ved ett minutt stillhet for å minnes Liu Xiaobo. Tusen takk for at dere kom. Må dere gå i fred. Og gå gjerne også innom Norsk Pens sosiale nettsteder eller på vår YouTube-kanal og se på videoen som vi har laget i denne markeringen for Liu Xiaobo. Da har vi satt stolen hans ut i vannet, og det er et symbol på kinesiske myndigheters råhast med å kvitte seg med levningene hans. To dager etter at han døde, så ble han senket i havet, i Gulehavet. Så dette er også en markering, og derfor så er dette regnet også egentlig en ganske sånn ekstra sterk, ja, gir en ekstra sterk følelse og markering for Liu Xiaobo. Tusen takk skal dere ha.